Hei alle sammen. Jeg viser alle bekymringsmeldingen som kun er kommet ifra barnefar. Ja, her ser dere. Her er han vel på ferie i Florida. Og i denne tida så var det var slutt med oss rett etter ungen ble født. Jeg sier det som det er. Han fant seg en ny kjæreste rett etterpå, så da var det selvfølgelig ikke aktuelt. Ja. Men han trengte jo ikke å holde på sånn her. Jeg skal vise, det var en. Skal vi se. Ja, og så kommer det en til. Utsjekking av bekymringsmelding fra far. Hjemmebesøk, legg merke til navnene. Hilde Erikstad Jørgensen. Ja. Før de dro da til Kirkegårdsveien 21, jeg hadde kjøpt hus der. Og holdt på å renovere hele huset. Uanmeldt hjemmebesøk. Ja. De ga meg at de hadde fått bekymringsmelding. Og de fortalte at det var Ola Gjæver, som da er faren til mitt barn. Og jeg var selvfølgelig oppgitt og alt det her. For faen, han Ola Gjæver, han kom med så masse løgn. Han fortalte at jeg hadde vært i Oslo nylig. Men også han Ola Gjæver var sint for at jeg hadde fått meg ny kjæreste. Ja, her står det. Mor fortalte at hun det siste året har jobbet med oppussing av huset der de bor i. Hun har jobbet hver eneste dag med å renovere to leiligheter i sokkelen for å bli ferdig til leieboerne skulle flytte inn til jul. I går, når hun angivelig skulle vært ruset, for han Ola Gjæver, han skal det hadde til at jeg hadde vært ruset meg hele tiden. Ruset meg gjennom to utdannelser som lærer, som sykepleier, ruset meg gjennom alle de plassene som jeg jobbet, som sykepleier og lærer. I går, når han Ola Gjæver ringte da, at jeg skulle ha vært så ruset, så hadde jeg holdt deg hele tiden med å vaske ned leiligheten nede. Mora snekker med en snekker med seg renoveringen. Ja, boligen mor har kjøpt, det er ikke så nødvendig penger, for det var både, det var en tomannsbolig, for en av sin bestemor bodde oppe, og jeg bodde i midten, og vi måtte renovere alt. Så, også pluss at jeg tok og ordnet, rev ut hele kjelleren og ordnet to leiligheter nede. Her står det. De var ferdig renovert og det luktet grønnsåpe. For øvrig var mors leilighet ryddig og ordentlig. Det lå en del byggematerial utenfor huset, men ellers framstod boligen både inne og ute. Utvendig som ryddig og ordentlig. I stuen var det god plass, og flere barneleker sto i et hjørne av stuen. Ja. Her virker det som at det var heller huset som var, det var ikke noe med meg og barnet de gikk etter. Det var huset.
Ja, og her er det igjen. Her driver man Ola Gjæver og ringer igjen. Ola formidlet ikke det direkte med han. Jo, det var det. Ola mener at mor har behov for profesjonell hjelp, og hennes egen løsning har ikke fungert frem til nå. Ola sa at han ikke klarte å forholde seg til mor når hun tok piller. Hun er på en helt annen planet da. Ola merker mor bruker piller for tid med bakgrunn av små enkle ting blir svært vanskelig for mor. Hun lager bråk om alt. Og ifølge Ola har han jevnlig kontakt med mor. Det er ikke sant. Han ville ikke ha noe samvær med barnet. Ingenting. Det gikk 3 år før han betalte bidrag. Han var sist på døren i dag, men fikk ikke komme inn. Skal vi se. Ja. Og ja, Ola fortalte at Einar ble døpt på søndagen. Og hvem ordnet i stand dåpen? Selvfølgelig, det var meg. Men det kommer de ikke frem med. Og så er det møte igjen. Skal vi se. Ja. Og så jeg fortalte dem, og de måtte jo skjønne at han Ola var ute etter å gjøre livet mitt surt. Det er jo helt utrolig også for det at de... Og så er det nytt. Ola Gjæver. Ja. Som far var i møte med Heidi, anledning bekymringsmelding jeg sendte forrige uke og uken for der. Men jeg har fulgt liv gjennom de 3 siste år. I denne perioden har mor vært tungt belastet med medikamentmisbruk. De tre siste år, skal vi se, det her er da i 2011. De 3 siste årene der så jobbet jeg var i fast jobb som sykepleier de her årene her. Fast jobb som sykepleier, og gikk inn i fødselspermisjon, og ja. Ola Gjæver, han visste tydeligvis alt. Hun bruker store doser av typen Valgifortin, Movane og Tramadol. Hun har omsorg for vårt felles barn, Einar. Mors pillavhengighet er av gammel årgang, kanskje tilbake fra hun var ungdom. Hun har også tidlig vært på avvenningsklinikk. Altså, det er jo bare løgn. Alt det her er løgn. I de 3 siste årene jeg har kjent han regelmessig ruser på piller til tider så bare tungt at omsorgen for Einar har vært så problematisk at den er ivaretatt av andre. Her har Gerd, altså mormor, vært bærebjelken. Visse. På det bodde i lag, så er problem. Jeg bodde sammen, ja, første gang til 2011, og se på nærmere og nært hold. Den 3. januar, nei, det stemmer ikke. Det var slutt da Einar var bare 3 måneder. Skal vi se. Det var på grunn at et liv med tunge omgang med piller, og det var umulig å ha et normalt liv. Det har vært flere møter siden Einar ble født. Jordmor, helsesøster, barnevernet skulle føre opp saken. Så hvorfor er saken henlagt? Og så begynner han å følge med at jeg reiste til Oslo, 30. november, kom hjem, var så ruset, og så lyg han at mormor var så fortvilt, at jeg var ikke i stand til å ta vare på han Einar. Oslo-turer,
jeg kan fortelle dere at jeg hadde ikke råd til å fære på noen Oslo-tur. Jeg satt med et stort hus og holdt på å pusse det opp på en sykepleielønn. De tok for en dag der det ansvar for ja, Bymyra barnehage. Han Einar gikk i 100% tid i barnehagen. Og han mener her det at jeg har stor, tung omgang med piller. Jeg tenker Bymyra barnehage burde jo ha sett et eller annet, om ikke annet. Skal vi se. Ja, han Ola mener at jeg må tvinges inn på en avvenningsklinikk. For en uke siden fremkom Lysa at du planla sydentur, men jeg vil ikke fortelle dato. Jeg hadde jo fått meg kjærest. Så, ja, skal vi se. Og her holder nå barnevernet på å trakassere og terrorisere meg og mormor. Tenk det at de ringte. Ja, her står det. Mormor sier at det ikke er sant at hun har beklaget seg til far at hun er utslitt. Og hun ber om respekt for at han ikke må gå og si sånne ting. Mormor sa at oppussingen hun holdt på med i over et halvt år har vært slitsomt. Selvfølgelig var det slitsomt å holde på å pusse opp. Så hun så frem til at hennes løp er ferdig. Så det var jo ikke noen kontakt med faren. Ja, mormor sier at når han Ola Gjæver klarer å oppføre seg som en voksen, så kan hun prate med han. Far var to ganger i huset på natten og brøt seg inn i huset mitt oppe i nummer 21, og politiet kom jo og hentet han, sette han i fengsel fordi at han var full, han var så ruset på Gud vet hva, og det der gjorde mormor veldig oppskaket. Ja, når Ola kunne plutselig komme rusa på døra ja, etter jeg fikk meg kjærest. Ja, og trua mora mi sånn at hun var nødt til å ringe politi. Ja. Han, Ola Gjæver, han kom jo da, og han hadde jo gitt meg en iPhone i bursdagsgave, så han kom innom, og så hentet han og sa han skulle ha alle bursdagsgavene og julegavene han hadde gitt meg, og han Einar. Skal vi se. Ja, her står det at den ene var syk og kastet opp, men han Ola Gjæver, han kom inn om natta der i huset, vi lå og sov. Og han var så provoserende. Tenk, han brydde seg ikke om at barnet var sykt. Nei. Ola Gjæver gikk forbi meg på kjøkkenet og kløp meg i armen så det blir merket. Ja, mor ringte politiet og behentet og ble sett på glattcelle. Så han Ola var jo voldelig, for å si det sånn. Ja, og så er det han Ola Gjæver igjen. Her ringer han, altså, Ola Gjæver ringte i ett. Han kontaktet dem og ringte dem i ett. Barnevernstjenesten mottok melding
andre i 12.11 fra far. Han oppgav økende bekymring med hensyn til mors pillemisbruk, som han har sagt at mor hadde vært i Oslo angivelig før for å hente piller. Og så lyger han at han har snakket med mora mi og sa at jeg var så ruset, jeg visste hverken opp eller ned. Og så sier han til barnevernet at jeg trenger tvangsbehandling. Og at mora mi var på randen å være fysisk og psykisk av hensyn til hva makte. Altså det er jo bare tøv. Alt det her er tøv. Men, og så den niende i 12.11 kontakta far på nytt barnevernstjenesten med bekymring for mors omsorg for sønnen, som var begrunnet med mors pillemisbruk og at gutten nå skulle reise til syden med sin mors kjæreste. Far ba barnevernstjenesten åpne saken og gå grundigere til verks. Så det barnevernstjenesten gjorde her i Tromsø, de prøvde å stoppe meg og kjæresten min og han Einar, min sønn, fra å reise til Spania, til Gran Canaria, tenk det. Så begynte de. For hver gang han Ola Gjæve ringte, så kom barnevernet på uanmeldt besøk. De bare kom inn i huset mitt. Ja, og her står det. Tenk det, han ba dem om å gå til grunderige til verks i undersøkelse med at jeg skulle ringe til reise til syden med min nye kjæreste. Da dro barnevernstjenesten samme dag på uanmeldt hjemmebesøk. De drev og trakasserte og terroriserte oss, og drev å ringe og ringe om ringe og i det hele tatt. Det er klart at Einar var i barnehagen, mor var hjemme, jeg var jo på jobb. Og så var det det, han Ola jævlig, hele tiden drev han og løg. Plutselig så har jeg vært i Oslo. Jeg var så sliten med det opppussing av huset, og alle kan jo tenke seg hvordan det var. Det står her enda, ved selvsyn observerte vi at leilighetene som skulle leies ut var nyvasket, for øvrig var mors leilighet som var ferdig renovert, ryddig og ordentlig. Ja, her står det nå det, Ola Gjæver, han skulle sørge for at jeg fikk svi. Skal vi se. Og så er det det. Her igjen. Far kommer innom etter avtale. Han vil snakke litt. Han fortalte at han ikke har et alkoholproblem som mor hevdet, men at han gikk på byen et par ganger i uka og kunne ta seg en eller to pils med kamerater. Ja. Skal vi se, han sier det at forholdet til meg er vanskelig, og at mor ikke ønsker at barnevernstjenesten har innsyn i opplysningen som omhandler henne, da far ikke har del i foreldreansvaret. Far sa han har bestilt farskapstest, da han ønsker å vite sikkert om Einar er hans sønn. Ja, så han skulle informere dem med en gang det var gjort. Far sa han ikke tror mor bruker paragraf 40, men han visste at hun hadde fått foreskrevet tramadol fra sin lege og han hadde brukt det. Ja, vet du. Ja, her ser dere. Skal vi se. Ja, skal vi se. Ja, her. Her prøver han Ola Gjæver igjen.
Ja, det var den akuttplasseringen i 2012, da jeg var så syk. Jeg visste dere at jeg hadde lungebetennelse. Akuttplassering ble truffet på bakgrunn av en samtale de hadde hatt med en anonym melder. Meller beskriver far som en fast fyr som også ønsker det beste for mor og Einar. Og hun her, Ella her, hun er psykolog, tenkte hun er, jeg har en sånn halvkjent halvsøster som ikke jeg kjenner egentlig i det hele tatt, og her er venninna hennes som er psykolog. Og de bor i Tromsø, men min sønn har aldri sett henne. Men det står, Ella formidlet at de var bekymret for at Einar skulle tilbakeføres til mor når mormor kom hjem på lørdag, med bakgrunn i at mor dekker over mors medikamentbruk, samt det er mange konflikter mellom dem. Ella uttalte det som forferdelig hvis Einar skulle fortsette å bo sammen med mor, som har hatt et alvorlig problem i forhold til bruk av smertestillende medikamenter siden hun i 20-årene. Mor har fremmet mange falske løgner mot far, herunder at far skal drapstruet Einar. Ella beskriver at mor er alvorlig syk og trenger hjelp og behandling. Ella har vært i kontakt med far som er svært Ella har vært i kontakt med far som er svært fortvilet over situasjonen, dette med bakgrunn i at han har fått begrenset innsyn i saken. Undertegnede formidlet at dette hadde sammenheng med at far ikke har del i foreldreansvaret, og det her må far ta initiativ til å gjøre selv. Bare der burde det jo gå opp et lys for folk som er oppegående, spesielt en psykolog. Ifølge Ella har far mobilisert sitt nettverk. Og det vet alle det, at det var de advokatene, dommere, Horita Johansen, som er i fylkesnemnda, det er de dommerne som har vært i saken, for eksempel. Det er Ola Gjæver sine venner. Og var klar til å ta hand om Einar hvis mor la seg inn på avrusningsklinikk og fikk snart hjelp. Ifølge Ella har far lenge følt seg hjelpesløs og ikke visst hvordan han skal gå frem i forhold til mor. Det har vært mange konflikter mellom dem, så mor har anmeldt han til politiet flere ganger. Tenk deg at han fikk en som heter Ella, og hun brukte sin autoritet som psykolog, selv om han Ola bare kontaktet henne, ikke sant, og fortalte at sånn og mor, at jeg er så syk og alt det her. Og så er det uanmeldte besøk. Og man skal jo tro det at de henter inn da, skal vi se, at de henter inn, ja skal vi se, her står det. Barnevernstjenesten har vurdert at mor beslutter helt med paragin forte, og heller prøver andre typer medikamenter mot sine migreneplager, noe som mor samtykker til. Har du hørt? Hun hadde hatt negative erfaringer fra et tidligere opphold med en rusklinikk og ønsket å avruse seg hjemme, samt rusteste seg over en lengre periode, i tråd med barnevernets ønske. Tenk det at for det første, her står det jo svart på hvitt at det er Tromsø kommune barnevern som tvinger meg
Altså, de blander seg inn i min, jeg håper å si, i legen sin, hva han mener at jeg må ha av medisin. Og så sier de at jeg samtykker til det, det stemmer ikke. Og så skal jeg rusteste meg på Paragin Forte. Og de prøvde hele tiden og alt det her. Og legen min, han sa det at han tar kontakt med dem hvis det var noe. Og han, der er ingen, legen min, han hadde ikke noe til overs for de her. Og han sa det at det var han som hadde med medisiner å gjøre, og de hadde ingenting med å diskutere de tingene der. Hør, da mors avhengig virker å være alvorlig karakter, har barnevernstjenesten oppfordret mor til behandling ved rus, noe mor ikke samtykker til. Hør, tenk det, jeg måtte gi negative urinprøver på Paragin Forte, og samarbeide med barnevernstjenesten og ruspoliklinikk. Plutselig så blander de for å skal ha det her til å høre, så enda verre ut enn hva det er. Tenk dere selv, dere som bruker Paragin Forte. Jeg er sikker på at alle som har hatt med denne saken har gjort det, for en eller annen gang har måttet ha brukt medisin. Ja, skal vi se. Herre min dag. Og så er det nytt. Ja, da henlegger de undersøkelsen som har vært i fader i ett år. Og så er det på nytt, og på nytt, og på nytt, og på nytt. Ja, her står det. Og så er det ny melding fra han Ola Gjæver. Far kontaktet barnevernstjenesten på bakgrunn av stor økende bekymring av mors pillemisbruk. Far har oppholdt seg i utlandet og ønsket at barnevernstjenesten skal sjekke hvordan barnet har det på uanmeldt hjemmebesøk. Skal vi se, ja. Dette var ja 12.11. Da hadde barnevernet vært inne i livet mitt i over, herregud, en av de fødde 21.4.2010. Og helt til nå. Og så er det på nytt igjen. Og her forteller han jo den ene saken etter den andre om meg. At jeg er, ja, at mormor er helt psykisk belastet. Og nå er det så ille. Nå går han Ola til verks med å fortelle at, altså han Ola Gjæver som aldri var innom huset der. Nå forteller han det at situasjonen er i stor grad så preget av rop, skrik, hyling mellom mor og mormor. Far er bekymret for sønnen fra totalt fra hjemmet, mens mors søsken, guttens tante Heidi, det er mine halvsøsken. Heidi, hun er 19 år eldre enn meg. Jeg har aldri bodd med henne. Jeg kjenner jo ikke. Han Edvard, han ville aldri ha sagt at han deler Ola Gjæver sin bekymring. Det er bare tøv. Far vil si det har vært så bekymret. Selv flyttet han fra mor på bakgrunnen av pillen. Nå er hans opplevelse at alt blir bare verre og verre. Og så kommer han tilbake i Troms i kveld og ønsker å bli orientert. Barnevernstjenesten foretar noe i saken. Vet du, det her ser dere, her ser dere hvordan det har vært. Ja, nå må vi se. Det var her når jeg skulle reise til syden. Fordi at barnevernet prøvde å stoppe oss å reise.
Så jeg måtte faktisk kontakte politiet for å be dem stoppe, hvis da stoppe dem hvis noe skulle skje. Ja. Altså, med paragraf 40 og tramadol, akkurat her, når det er skrevet i 12. desember 2011, så kunne du bruke maskiner med forsiktighet og kjøre med bil. Men jeg kunne ikke passe på mitt... dere skjønner det. Hvis jeg tenkte, barnevernet dro på uanmeldt besøk da vi igjen og ikke fikk kontakt med mor. Mor var ikke ruset, hun var rolig, sammenhengende i det hun formidlet. Hun var ikke sint, men hun var veldig, veldig fortvilt. Ja, jeg leste selv innholdet. Mor formidlet at hun daglig over tid har jobbet med boligen igjen, ikke sant? Og så står det, vi kunne ved observasjon se at store deler av boligen var renovert, og noe fortsatt under renovering. Vi antar at mor ville hatt problemer med å gjennomføre og ha kontroll og oversikt med alt det arbeidet renovering av et stort hus medfører, dersom mor har hatt et alvorlig rusproblem. Der ser dere. Barnevernstjenesten har ikke avdekket at mor har vært ruset eller misbruker piller. Dette er også vanskelig å få avdekket, da vi er kjent med at mor tar medikamenter hun har fått utskrevet av legen. Barnevernstjenesten stiller spørsmål ved fars troverdighet, foreldrene i konflikt, og da kan det stille spørsmål ved fars bekymring kan være påvirket av denne konflikten. Og det er nå de navnene der da. Og da ble saken henlagt 12. desember 2011. Ja, og så begynner på nytt. Her er det nye. 6.1.2011, kontakt med far, hans bekymringsmelding. 4.1.11. Skal vi se. Ja, her ser dere. Her er, og vet du hva, det er så mye. Det er så mye. Skal vi se. Du ser at, han Ola, han stilte aldri opp for han Einar og passet han. Aldri, aldri, aldri. Og at jeg manipulerer dem som er rundt ham. Et menneske som aldri har vært, og så kommer han med de her at jeg har vært på 4 Oslo-turer. Men om jeg hadde vært i Spania eller Paris eller et eller annet, så hadde jo ikke han Ola Gjæver noe som helst med mitt liv å gjøre, mitt privatliv. Men så er det jo det at jeg har vært der og kjøpt medisiner. Og så, hør på det her. Blant annet, den uke fant et brett med tabletter som falt ut av klærskapet når han ryddet. Han har tidlig funnet enkelt tabletter på gulvet, så nå begynner han med det. Far har formidlet at mor må oppbevare medisin, medisinskap til Einar. Står det, far har ordnet en annen leilighet til mor. Det er ikke sant. Mor, altså jeg klarte å kjøpe et hus helt alene i lag med min mor, faktisk. Og det skulle være generasjonsbolig. Og så er det igjen, far bekymringsmelding. Ja,
Han Ola hadde han Einar, og han Einar kom jo hjem. Vi måtte jo fære til legen, for han Einar hadde jo et blåmerke. Hele kinnet var blått. Så han fikk ikke lov til å være hos han Ola Gjæver etter det. Og det ble sendt inn faktisk på legevakta, melding til barnevernet om det her. Ja. Ja, her står det det at jeg hadde vist, her kom en historie om at jeg hadde hentet han på jobb, og at jeg holdt på å kjøre i grøfta 3-4 ganger på hjemturen med en kollega av han, en pilot i baksetet. Vet du, det er jo så tøvet at far vil ikke skade mor, han ønsker bare å skaffe ferd med. Jeg prøvde å få, han Ola betalte ikke barnebidrag. Ikke det hele tatt. Så, ja. Skal vi se. Og så begynner det. Og her Ola Gjæver igjen. Skal vi se. Ja, så er det det her. Dere kan jo lese. Skal vi se. Hva var det nå? Ja. Og så er det alle de her hjemmebesøkene. Masse hjemmebesøk. Ja, her står det faktisk det at saksbehandler dro på hjemmebesøk. Han Einar, han, det var ingenting. Einar var en kjempeglad gutt. Einar var en kjempeglad gutt, og ja. Dere ser det at det hele tiden, det er nesten ingenting om samspillet mellom meg og barnet. Det er liksom, ja, det er klart det at, ja, vi var alle syke, så. Skal vi se. Ja, her sier jeg ifra at det er kritisk at barnevernet undersøker hele tiden og kommer på uanmeldte besøk og ene med det andre. Og vet du, begynte jeg å bli så sliten. Mor aksepterer at barnevernstjenesten kommer og observerer henne og Einar inntil 8 timer for å se nærmere på Einars utvikling, tilknytning og det samspill. Ja, mor er skeptisk til at dette skal skje. Jeg ble jo tvungen til det. For de truer hele tiden med å skulle ta han ifra meg. Og sier hun ikke forstår hvorfor man trenger så mye tid. Det helsesøster sier at deres samspill og en av utviklingen er bra. Så da ville barnevernstjenesten være ferdig observert i utgangen av mars. Ja. Da var det jo nesten i midten med ja, skal vi se. Ja, her er noe også. Det er bare han Ola Gjæver som har meldt inn. Som har meldt inn bekymringsmeldinger. Skal vi se. Ja, det her er 2014. Ja, her forteller han at huset mitt kom på tvangsauksjon.
Det var lagt ut for salg på eiendomsmegler 1. Han og en annen var som bydde på det. Så det er så tøvet at det er... Så. Ja, og her igjen. Barnevernstjenesten melding fra far oppga økende bekymring med mors pel. Ja. Ja, her, det var det er mye streking. Ja, ska vi se. Ja, ska vi se här. Ja, stackars. Vet du, det her rustestingen, det eneste rusen de var opptatt av, det var Paragin Forte. Tenk det. Tenk at de herjet med meg på denne måten. Og mente at jeg, når jeg tok Paragin Forte, så var jeg så ruset, men, jeg kunne, men loven sier at jeg kunne kjøre bil. Ja. Barnevernstjenesten mottok bekymringsmelding fra en bekjent av mor. Ja, han Ola Gjæver. Venninne reagerte på mors at hun var adferd og var sløv, usammenhengig telefonsamtale. Fraværende, hun klarte ikke å holde fokus. Skal vi se. Ja. Det gikk cirka... Han Einar var også syk da. Det var da vi hadde lungebetennelse. Se, de skriver det gikk cirka 8-10 minutter før mor reagerte og kom og lukket opp. Mor var ustødig, sjanglet og klarte ikke å holde rett kurs mot sofaen. Mor erkjente at hun ikke klarte å vareta gutten og var trett, sliten og fortvilt. Mor samtykket til en plassering. Det er ikke sant. Det var ikke sant i det hele tatt. Så der løg de. For her kommer en annen, skal vi se. For at jeg sa faktisk nei. Men i hvert fall den bekymringsmeldingen, så visste dere, skal vi se hvor det var henne. Ja, der tror jeg det var. Ja, her er det. Jeg må bare vise dere hvor grusom den er, altså. Ja, her er 12, så vi ser. Her er det. Her visste dere. Her visste dere. Lungebetennelse. Tenk det. Er det rart? Tenk, for dem som har hatt lungebetennelse og hatt 40 feber og hadde 2
og 300 i CRP. Det er veldig mye. Da er man veldig syk. Også, sånn. Men man skal jo ikke bli fratatt sitt barn for det. Var det rart at jeg var sjanglet og ustødig? Jeg var jo syk. Herregud. Ja. At jeg var sløv og... Ja, ikke sant? Jeg klarer ikke... Men her står det. Under akuttplasseringen fremsto Einar som en mikkfattig, passiv, introvert. Han reagerte påfallende lite på barnevernsvakta. Når han ble forsøkt snakket til, sa han, ønsket han ingen kontakt og snudde seg bort. Skal vi se. Jeg vet det at han en av dem gikk ikke ut av det rommet der på det, i det hjemmet på 3 døgn. Skal vi se. Ja, det var det. Når de hentet han. Skal vi se, det var det jeg skal vise dere. Når de hentet han, så kom selvfølgelig... Når de hentet han da, første gangen, så står det her, tenk, de kommer politiet på døra. Og så lyger de her, se hvor de lyger. Vi opplyste at det var politiet som hadde sett og snakket med mor. De hadde tilbudt henne å bli fremstilt for lege. Jeg hadde jo akkurat vært hos legen. Og jeg ble jo, som dere så, så var jo jeg så ruset, og jeg var jo så sløv at det var ikke måte på. Og her står det, også ambulansen med lege, så står det, de vurderte mor som klar, orientert og ikke aktiv suicidal. De hadde sagt at jeg var til og med var at jeg skulle ta livet mitt. Og så selvfølgelig, og så kommer det far inn her. Far ringte, han hadde fått informasjon fra Korén om situasjonen. For han ringte jo også da til hun her, som jeg ikke kjenner i det hele tatt, et vilt fremmed menneske, som hun der psykologen tenkte å bruke sin, ja, vet du. Og så sier barnevernet, hør hvor partisk de er, og hør hvordan de holder på. Vi oppfordret far til å søke del i foreldreansvaret som gir han rett til å be om daglig omsorg for Einar. Men AMK, legen, sa at jeg var ikke ruset på noen slags måte. Så de hadde ikke lov til i det hele tatt å ta med seg ungen på grunn av at jeg hadde ja. Jeg skal bare vise dere her er i Bymyra barnehage, for at han Ola Gjæver og hun Elisabeth Kramer og Tone Møller og Hilde Eriksen, altså Tromsø kommune. De fikk jo barnehagen, Bybyra barnehage, til å skrive 2 hemmelige rapporter på meg. Jeg skal vise dere dem. Ja, her står det. Einar er en... Ja, jeg bare forteller. De ringte Bymyra nesten daglig for å høre om det var noe de kunne ta meg på. I alle de år, tenk dere det, hvordan det var. Til slutt i periode, jeg klarte ikke å gå dit. Hun informerte at Einar er en glad gutt, han fremstår som en aktiv, passekrevende, han
kommer i barnehagen rundt klokka 9:30, og da har han spist frokost hjemme. Det mormor eller mor som bringer han. Mest mormor. Mor har vært mye plaget med migrene, og kan ofte fremstå som sløv av den grunn. Pedleder opplever Einar som en sårbar gutt, og at han ikke er helt enkel å komme inn på. Einar er observant og forstandig. Pendleder vet det er et anstrengt forhold mellom foreldrene til Einar. Hun er bekymret fordi mor har stilt opp mye og tenker på familien, snarere trenger bistand og avlastning. Pendleder sa hun ikke er bekymret for mors omsorgsevne. Ja, og her ser dere, men det nøtter ikke det. At de sa det. Og her ringer de igjen til barnehagen. Dette var 3.7. Nå ringer de 11.7. i 2013. Ja. Oppnår ikke kontakt med mor på telefon. Uanmeldt hjemmebesøk gjennomføres rundt klokka 12:30. Da er jeg faktisk, jeg begynte å studere, jeg tar jo halvt psykologi faktisk her i 2013 på skolen, på universitetet. Åh, det her var langt. Jeg må bare... Nå vil vi se... Det hele tiden, det bare kan Ola gjøre. Skal vi se. Ja. Ja, her også. Skal vi se. 2014 når de tok han. De tok han jo ulovlig da også. Ja, det her er hun Tone Møller i barnevernet. Hun forklarer at akuttvedtaket, de holdt han 4 uker uten lov, og truet meg med at hvis ikke jeg overførte saken til far, altså overførte daglig omsorg til far, så ville ikke jeg få se han igjen. Så... Ja, dere ser noe her. Hun sier det at de trenger en egen kopi. Ja, vet du, jeg var helt, dere leser her. Og hun Aina Isaksen har jo i Tromsø tingrett i 2019 sagt det at Tromsø kommune ikke hadde hatt lov til å hente barnet ut hverken i 2012 eller i 2014. Det var ulovlig. Men barnefar, vet dere, han har i ett. Han har sendt meldinger i ett. Og fått dem til å gå. Dere ser noe. Far kontakter barnevernstjenesten. Og så er det hjemmebesøk. Ja, skal vi se. Ja, skal vi se her. Ja, her ser dere. Her er faktisk ifra lege. De innhenter jo fra lege. Og der står det at det er ingenting som har ingenting å si om han Einar. På noe vis. Og det hadde ikke...
De innhentet ingenting fra tannlegen hentet de. Skal vi se. Ja. Der var det ingenting. Ja. Nå vi så. Hvor det var det der at det sto nei, at de ikke hadde lov? Skal vi se her, så der det var. Skal vi se. Ja, her står det. Dette er mye. Vet du hva? Ja. Ja, de kom jo bare til hjemme uanmeldt. Og her står det, om jeg samtykker til midlertidig plassering. Her står det, om jeg samtykker til midlertidig plassering. Hun svarte kort nei. Åh. Gud, jeg får bare tenk det, både politiet, alt sammen var inne der. Her står at det var tydelig ruset og usammenhengende, og så kommer AMK etterpå og sier at det ikke var det. Ja, det var det. Jeg klarer ikke mer. Jeg tar resten senere. Da skal jeg ta og finne frem de hemmelige rapportene som Bymyra barnehage skrev på meg. De registrerte kun hva jeg sa, hva jeg gjorde, hvordan jeg oppførte meg. Ingenting om barnet. Så, og her ser dere med de her rapportene at det er kun han Ola Gjæver som melder inn, ingen andre. Til og med barnehagen sier at alt er ok. Ja.